dere så langt om det som har skjedd her? Vet dere noe om hva, hvordan dette startet? Jeg fikk melding om full bygningsbrann her for en god time siden, og rykket ut og kom hit, og det var full overtenning, og rykket ut da fra Brevik, Bamble og Porsgrunn. Så det var situasjonen da, og har vært i full innsats en god time nå, og jobber fortsatt med brannen. Hvor mye kontroll har dere på brannen? Ja, vi begynner å få kontroll. Og innsatsledelse hos politiet, hva kan du si om, det er mye folk rundt her? Det jeg kan si er at vi har vært på stedet siden rett over klokka 8, når meldingen kom. Da var det full tur i eneboligen. Vi har gitt beskjed til beboere i området om å lukke dører og vinduer, og så har Heistad skole også fått den samme beskjeden om å holde elevene inne på grunn av røyken. Hvor mange personer var det i huset? Det er tre personer som er evakuert, og en av dem er kjørt sykehus.